kunne spist rotten pizza ut av rumpa på en dev hest. Lammesushi. Ninja-saver. Jeg driter på meg. Dere må nok se litt mer på Kung Fu Panda. Aha. Slapp helt av, giraffetamponger. Det er kjøttfri mandag i dag. Bra for meg, og bra for planeten. Og så slipper jeg alltid styre med ull i denne. Finn enkle, digge og grønne oppskrifter på framtiden.no.